kan Oskar Westerlind vennligst komme til gate 4. Gaten stenger nå. En til, en til. Vi rekker en til. Gaten stenger av fortsatt penger. Vi rekker en til. 140 spenn for pils. Nå skal gutta ut på guttatur, og Gardermoen står for tur. Har sjekka inn og full kontroll, og skarre roper skål. Promille er i flyhøyde, og prisene er skyhøyde. Men vi gir faen, for selv om det er rallen tirsdag klokka 12. Så skål på første sydentur i år. Dritt lei kulla, vi skal til varme kår. Så skål, ja nå koser vi oss. Gaten stenger alle dager. Vi rekker en til, en til, en til. Vi rekker en til. Koste hva det koste vil. Vi rekker en til, en til, en til. Vi rekker en til. Gaten stenger av fortsatt penger. Vi rekker en til. Drøm om klima som er varmere, og pilsen den er kaldere. For flyet gir gass, tar vi noen glass, og ferien starter nå. Alle mann til pumpene, vi tømmer alle dunkene. Marsjerer som en general, dette var terminal. Så skål på første sydentur i år. Dritt lei kulla, vi skal til varme kår. Så skål, ja nå koser vi oss. Gaten stenger alle dår. Vi rekker en til, en til, en til. Vi rekker en til. Koste hva det koste vil. Vi rekker en til. Oskar, vi må dra nå! Ikke fortell meg hva jeg må! Flyet stenger om 5 minutter. Flyet går nå! Vi rekker en til!